Fekting Gym Team en Gøy voor die Fekting Brukers die plast uitstuurt til enkel te jur en alle barn kan bli met. Alles kan Fekting dag. Men bar at je moet bruken, je kan ikke bare hier utstuderen og så kan du fekte. Du må øve litt på små ting, detaljer, og jeg skal ha et opplegg med slags 10 forskjellige øvelser. Ja, og hvis dere klarer alle disse øvelser, da klarer du også å fekte etterpå. Ja, og det blir gøy. Du blir kanskje litt sliten, men ok, dere ser veldig frisk ut, så jeg tror dere klarer å framføre en time med fekting. Du må stoppe det raskere, enda raskere. Vi springer andre retning. Kom igjen, spring andre retning. Kom igjen, spring, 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 spring. Indiano, kom igjen. Hopp, hopp, hopp. Nå skal vi bevege oss litt annerledes. Se her på meg. Vi skal bevege oss sidelengs. Se på meg først. Se først. Ser du? Og da kan du gjøre sånn hvis du vil. Ok, start alle. Krabbeløp. Alle har sett en krabbe? Ok, jeg skal vise en krabbeløp. Og da ser du. Krabbeløp er sånn. Han her. Dette er krabbeløp. Ja? Rett opp med kroppen, beinet bøyd, og så beveger jeg i en retning. Og du ser at beinet kommer ikke sammen sånn. Ja, alltid stor avstand mellom føttene, og så beveger jeg sånn. Morsomt? Ok, på beina alle? Ok, da starter vi i den retning. Start. Og nå må du følge meg, så går jeg hit. Aha, må du være her? Du må være her. Du må være her. Du må være samtidig med meg, må du være her. Så hvis jeg er her, må du være her. Bravo! Så her sitter kraft og energi. Og han sikkert greier, merker du? Det er enkelt å komme fra krabbeposisjon til fekteposisjon. Du vrir bare høyre fot, og du vrir hodet. Til høyre, så står du i fekteposisjon. Og nå kan du lage fine skritt framover, og du kan lage skritt bakover. Og når du stopper, står du i balans i fekteposisjon. Nå skal jeg vise hvordan vi skal treffe hverandre. Fordi neste øvelse skal være at vi lærer å lage et angrip. Et angrip er ikke sammen som en skritt framover som vi har lagt før. Men et angrip er et veldig ras bevegelse som skal treffe motstander og som er en overraskelse voor motstanderen. Je strekker armen, daar heb je tijd om zicht te spissen op motstanders magen. En zo spark je voorbeen uit. Og så lander jeg rett opp med kroppen, og så ser jeg rett frem, og så kommer jeg tilbake i fekteposisjon. Nesten ferdig til å fekte, fekteposisjon. Høyre hand en korde som peker mot motstander. Husk, vi skal treffe bare på magen nå, fordi det er trening. Senere kan vi treffe på hele kroppen, men nå i første fektetrening bare på magen. Hvis du treffer motstanderen, hører du piep. Nå er du nesten ferdig for å beskytte ansiktet. Maske på hodet. En garde. Prêt? Allez. Halt. Very good position. Spies siktet mot motstander.
Alles. Nog aan. Go back off. Go back off. Daar heb je chance. Je had een chance. Ja, bravo! Applaus! Daar waren we. Oké. Zie je, nu heb je klaar. De plek is voor de bak. Op het beste ogenblik aangriepen er first no moves aan de komen fram. Andere no moves aan de stoor stillen. Tredje er no moves aan de u-balans. Op de vierde er, op de meest wanske, no moves aan de go bak over. Wist moves aan de go bak over al reden. De er wel die wanske die treffen. Ja? Zo, tref moves aan de, no moves aan de komen fram over. Oké, start. Nu hebben beide fått een korde, beide fått een maske, en nu is het om te treffen we anderen. Du har lov til å treffe hun, hun har lov til å treffe deg. Du kan treffe også når hun går bakover, du kan treffe når hun kommer framover, men nu har du ikke lov til å slå eller presse på hverandres korde. Så nu is het ikke våpenkontakt. For dit bare sånn tydelig kapten Sabeltandsfekten, det skal vi ikke ha nå. Så du skal bare angripe nå. Og den med blå våpen roper pre, og den andre svarer med Allee, oké. Als je wil luren met moedstander, daar kan je lager enkele treffen. Je traint niet op baro wenten te moedstaan in uw balans, je kan baro treffen. Als je lager het juiste aangrip, daar kan je rijden met, als je moet aan moedstander wilt blokken mij. Oké, okay, je lager de samen blokken, zacht hè? Wel die zachte, die spelen in zachte film. Wij komen aangrip met mee. Ik reageer naar je hermetspiezen, want die denk ik gevaarlijk. Gevaarlijk is, maar je komt niet langer. Ja, als zo kan je blokken, als zo inrooi jij, als je mij bent treffen. Zo moet je zacht van een ander. André, blok, een goal treffen. Wat is dit zwaar voor mijn handeling? Is het wel onderdien voor zwaar? Dan laat ik nu één blok hier, op blok nummer 2 her. Nou kom mijn aangrip, nu blok nu voor niet. Stop, als zo kan u treffen. Nee. In de. Op met korde. 1, red fram er toe. Op er 3, en neer er 4. Vi har tränat på fäkting och så har vi fäktat lite och så vet inte om jag ska säga något mer. Har det varit vanskelig? Nej, ja, det har varit lite vanskelig. Vad har varit vanskelig? Och gör allt riktigt, ha allt korrekt och hilsinga och positionerna och koordinat och. Är det slitsamt? Ja, det är lite slitsamt av och till. Kunde du tänkt dig att börja i fäkteklubb? Ja, det kan gå till. Ja, jag har sett bara talenter, tror jag, visst är det nu med. Ja, jag ser bara talenter här. Alla var väldigt flink.